Oh, du har pitchet. Hva faen? Hei folk, og velkommen tilbake til en ny video. En ny serie, egentlig. Det her er vlogs. Winter-vlogs, eller noe sånt, kommer sikkert å kalle det. Så, nå er jeg nettopp våkna. Og, jeg skal til Eide. Eide der jeg er fra, for dem som ikke vet det. Eide er et tett sted i nærheten av Molde. Det er hva jeg sa, et kord eller hva det er, så... Så ja, en av mine beste venner Ruben bor der, som jeg har kjent sånn her livet mitt. Foreldre hans er på ferie, sånn hjemme alene. Så jeg skal være der i 4 dager med han nå. Og så ja. Jeg tenkte å begynne med vlogs, og jeg tenkte at nå er vel et godt tidspunkt å begynne med det, kanskje. Nei, det er jo på mange måter der min historie startet, for å si det sånn. I og med at det er der jeg er fra. Så hvorfor ikke starte vlogging av sin historie på min kanal der? Så har vi snakket litt tydelig, men jeg er masse folk da. Så jeg skal prøve å lage vlogs mens jeg er der i hvert fall, og så skjønner jeg til å komme litt sånn regelmessig. Jeg vil helst ta en kameramann som filmer for meg, men i starten også filmer jeg på egenhånd. Så skal jeg prøve å filme litt andre videoer sånn mens jeg er der. Og så skal jeg legge ut ting som er litt sånn pre-record da, mens jeg er der. Så får vi se. Men nå skal jeg kle på meg og pakke og sånt. I og mamma og niesa mi, Matteo, som har vært her nå i helga med oss. Det er jo søstra mi, sin datter, Malene. Og Malene og Magne, som bor oppe på Eide. Så vi skal i utgangspunktet kjøre Matteo tilbake igjen nå. Som passet bra fordi jeg skulle deg i dag uansett. Så jeg plukket kanskje kamera opp igjen i bilen, eller noe sånt, så snakkes vi da. Mamma, vet du hva om vlogger? Ja. Hva er det da? Ok, greit, du vet det. Jeg bare testet det. Bare sjekke om du har tatt igjen dagens fremtid. I forhold til at jeg er et oldtidsminne. Ja. Takk, kjære sønn. Vær så god. Så det er basically bare at du filmer sånn random shit som skjer i livet ditt, ikke sant? Ikke sant. Ja, men jeg tenkte å begynne med det. Kjapt hvordan jeg gjør den, altså vi skal bare prøve litt liksom. Det blir liksom første video nå. I filmen, det var derfor jeg tok igjen døra i dag morges, fordi at vi skulle filme den. Liksom starten på videoen. Men, så jeg skal på den videoen? Ja, på YouTube. Det er bare sånn 12-13 år gamle gutter som ser på meg uansett. Ok, men tror jeg, i hvert fall. Tusen takk for at du spurte på forhånd da. Altså, hvis det er noe ille i filmen, så legger det noe ut da. Jeg skal jo se igjen og redigere etterpå. Ok. Flott. Men det er veldig masse fin natur her å filme, så... Jeg zoomer inn på fjeset ditt akkurat nå. Nakker å se alt annet. Ok. Men det er litt sånn awkward da, fordi jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal filme heller. Fordi sånne folk som hjelper meg sånne ting, de har liksom interessante ting som skjer i livet sitt. Mens jeg har ikke. Fordi at enten så sitter jeg bare og spiller, eller streamer eller noe sånt. Men liksom det er jo en type video, men det er liksom ikke det samme som det her da. Kan du snakke om noe du er opptatt av? Religion, for eksempel? Nei, jeg tror jeg trenger å dedikere en hel video til deg så på. Fordi, vent da, hvor synet det?
litt høyere, for jeg tror ikke han klarer å høre det med alt av bilstøyer. Hvis han sånn så vidt hører det, så må jeg tekste på seg. Skal du gi vel på videokanalen litt med å si, kan du slutte å filme dobbeltakker med? Jeg filmer jo min egen. Men, sånn da. Hva du holder på sånn? Følg meg på veien. Jeg vil helst ikke på film. Hva de sa. Ok. Hvorfor ikke? For de er stygg. Nei, ja. Sånn, jeg hater å innrømme det, men som jeg sa, hvis du blir sett på internett på en YouTube-kanal, man vil ta 12-13 år gamle gutter, så kommer det sikkert noen upassende kommentarer om oss sannsynlig. Det blir kvar. Sukk. Nico, kan du slutte å filme meg? Jeg kan filme meg til, ja. Jeg ligger bak deres. Vent da. Nei, jeg får ikke filmet oss veldig godt og grått noen gang. Men jeg lagde jo sånn vlogg på en måte når vi var på Spillexpo da. I 2015. Men vi skal se når det er greia med det, for du legger på noe som helst. Du intenter samtykke fra meg for at du skal filme meg først. Jo, men hva skal du anmelde med eller noe sånt? Hæ? Skal du anmelde med eller noe sånt? Nei. Nei, ok. Det er fergekø helt hit. Er ikke det en rundkjøring eller noe sånt? Nei. Fordi vi er ganske rett med fergekø, ja, sant? Ja, det er jo sykt langt opp det. Men det er liksom et stykke hvis det er kø helt bort hit, da. Det er sånn no way, Jose, at vi kjenner å komme på Fargo, liksom. Da kan vi stå på selve chips da, i hvert fall. Men det er jo ikke på denne siden, egentlig. Jo. Hva da? Det er på andre siden du liker chipsene. Nei. Du tror alltid at du vet hva jeg liker, og sånn. Nei, man ser chipsene på denne siden her. Den er så best. Ok. Ja, men hvis vi ikke kommer ferdig også, så... Jeg trodde du mente på Molle siden, oi. Nei, den plassen er overrated. Ja, det her er litt awkward da, fordi... Vi står i kø nå og sånt. Så jeg kom litt langere frem. Men mamma skulle gå og kjøpe chips da, fordi det er sånn kiosk der borte en plass, bak den frøen der. Så vi... Det er alltid sånn sykt irriterende om det skal være den ene fyren som liksom... Eller det var han ene fyren her fremme en plass. Som stoppet og nekta bevegelse, sånn at det ble sånn lang kø, og alle fikk ikke kjørt frem liksom. Så folk står lengre bak han enn må. Men så begynte han jo plutselig å bestemte seg for å kjøre da, etter at mamma hadde gått for å kjøpe chips. Fordi vi trodde ikke at det var vits og beveg som er uansett noe, fordi han ikke ville gjøre det da. Så nå er det vi som lager mellomrom her. Fordi jeg kan ikke kjøre, og jeg håper ikke folk blir for irritert på meg da. Hals. Liksom... Alle som folk har der er sikkert ganske pist, men... Ferd går godt uansett, så det er liksom ikke så stor forskjell da, men... Når jeg zoomer, så er det faktisk ikke så langt ut inn til Molde. Det er liksom bare over der, altså. Derfor ser vi jo Molde. Så ei, det er langt fort i helvete der, han blant. Skjører vi? Forhåpentligvis så vekker ikke om å sitte her og snakke. Men, jeg mener, når vi hørte på musikk, og da kjører Lida, og mamma snakket, og jeg snakket høyt, liksom, så våkna jeg god, så
burde i teorien sove over det her, da. Så ja, vi får bare vente litt. Det neste ferget kommer, det om en halv time, cirka. Det gikk nettopp noen forbi vinduet mitt, som sa at vi satt og snakket til et kamera, så det litt awkward. Jeg har en damme der. Her skal vi bra i filmen nå, men... Farlige situasjoner for andre som faktisk interessert i å kjøre fartsgrensene. Mm. Direkte fingrepenn i mennesker, så... Det gjør det. Men, nei, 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 du filmer meg ikke, skal du. Det er en vei som går rett frem i et kvarter. Vet du hva? Hvordan våger han? Skulle vært måka av veien. Og... Den blir koket sitt eget fett. Ja. Bitch-leppa. Ja. Helt enig. Nå, mann! Nå, thank you! Jeg er bare sånn random du bestemte meg for å prøve vlogging, så du har nødt til å deale med det man ser her. Ja, du filmer selv. Ja. Det er ikke greit. Kan hjelpe deg litt, men... Kristian sa han kunne gjøre det, så det går bra. Men ikke mens jeg er her, da, fordi jeg gidder ikke å ta med han. Vil du ikke ta han med? Nei. Nei, ikke at han hadde blitt med, da, men liksom... Hæ? Det kunne vi ha. Jep. 4 dager. Ok. Hvor du jobbet egentlig? Jeg jobbet. Nå i dag jobber jeg på ferdika. Så her. På bensinstasjonen i kveld. Stan, svørte til jævlig god burger. Får du tilbud? 45%. Oh! Det er ganske brutalt. Ja, det er nesten... Betalt nå...
Har du frysen da, vet du? Jeg hadde egentlig fikset døgnrytmen min, men så la jeg den. Så bra. På sånn en dag. Jeg kan visst jo for ni, men allikevel så klarte jeg å være våken til meg, som sagt, allikevel. Det rett, du. Skal vi se, en, to, se her. Holy shit. Må du filme etter bildet der, det veldig fint. Det er med. Fann, den ser ut som en av meg. Takk. Og det ser ut som en av meg. Nei, ikke noe, jeg mener med fort skjegg. Ja, det er sant. Cinematic shot av den gangen på. Han der har veldig kjent plass, synes jeg. Ja. Her bruker det å komme edderkopp om natta, så akkurat der kommer den. Men jeg skal sove med henne? Nei, du skal sove der. Absolutt alle vinduer skal være igjen. Ja. Så blir det ikke vinduet der igjen. Nei. Det vinduet er det. Det er kjempesvinduer! Ok, hvorfor er det to dino her? Fordi at jeg bruker to dino. Jeg bruker henne å legge og kose med. Every rider now. Nei, hun er ikke overnatta nå. Ja, det er litt roffling. Hun skal sikkert overnatte når du kommer hjem fra Kroatia. En gang. Det høres koselig ut. Vi kommer hjem i morgen. Man skal overnatte mens jeg gjør det? Nei. Sikkert ikke gi meg på jobb, da. Altså, det er greit for meg hvis det tok ut. Ja, det er... Åh, oh, du har... Du har helt fidget. Hva faen? Hva faen? Vent, jeg må stoppe oss for å høre på deg. Hva faen? Oi, jeg får spinnen. Hahaha! Han spinner nå! Jeg står på filmen nå, Stur. Sånn skal vi game og sånn, men jeg har bare merkt at vi kan ikke game. Kan du snakke til? Jeg snakket til kamera. Hvorfor det? Tror du ikke jeg snakket om meg selv da? Hvorfor det? Det er vlogging, kamera. Om du gjør takk, vi setter deg da. Snakker etter. You make some good points. Men det er ikke poeng. Vel, ja, jeg gjør det, men jeg snakker hva jeg nå til dem også. Det er bare det at de har ikke sett deg nå. Men de kan ikke snakke tilbake. I kommentarer for alt, kan de det? Bytt på det opp. Også, og de kan sende meg snaps på VogFan. På fansnappen min. Som jeg har blitt veldig aktiv på. Stopp! Nesten så aktiv at jeg ikke er artig lenger engang. Du er jo overaktiv. Ja, men det er fordi at jeg snapper alltid etter, på VogFan etter streams. Men får du svaret på det? Ja, vi får faktisk overraskende mange snaps på hver kveld. Der? Ja. Det er mest sånn random shit om det liksom folk som ser på, fordi det står sånn alle som adder med, det står at de adder med meg bruker noen, så da ser de jo på streams liksom og adder med, fordi jeg vet ikke om det har sett det, men det står sånn nede i hjørnet, sånn fem snaps sånn, at du kan adde med, og så kan jeg svare på ting live og så videre. Det er liksom ikke så masse svar på ofte, men... Jeg synes det. Det er den lampen der. Ser fabelaktig ut. Den liden er nesten ikke digg som liden, så fidget spinner den din. Dette ser veldig bra ut, helt i mest denne kamera. Åh, jeg vet hva vi kan spille, så vi kan spille på Mac-en min, som er jævlig artig. Hva da? Fuckings Town of Salem. Har du spilt det på? Nei, hva er det? Det er dritartig. Hva er det? Det er egentlig, det gjør ingen... Jeg må nesten bare forklare etterpå, fordi det tar litt langt til å forklare. Men du? Skal vi filme noe mer i dag, som vlogg? Jeg vet ikke. Skal vi gjøre noe annet og bare sitte her og snakke annet? Vil du gjøre noe annet? I hvert fall hva vi skulle gjort da. Det regner ut da. Vel, fuck, da går vi ikke ut i vårt. Altså, det er sånn fucking man-cave av hele huset her nå da. Det er liksom ingen vindu som egentlig er synbare. Vi har tatt igjen på skjermen og sånt overalt. Så... Altså, jeg satt her og vurderte å kjøpe et spill, men så kommer vi på at jeg spiller ikke, så det er ikke vits. Egentlig. Så turet ditt er nesten ikke Chroma så mye. Kanskje enda litt mer. Nesten ikke Chroma. Ja, men jeg har Razer og du har Logitech, sant? Jeg har Corsair. Sa ikke du at du hadde Logitech i en tanke tur? Nei, jeg har ikke Logitech. Jeg har Corsair Vengeance, K70 RGB. Ruben, fortell historien om da vi åpnet cases. Ok, folkens. Jeg åpnet cases. Og det gikk til helvete, og så ble jeg sur. Nå skal jeg demonstrere her. Jeg sa ikke i filmen at jeg ikke kjenner noe. Så tok jeg og hoppet og sånn. Jo, og så fjernet jeg ned. Og så flere FPN-et sånn.
bare bøm, og så datte jeg ned. Og så svimmer jeg til, og der da. Og så åpner jeg til igjen. Did you die dead? Yes. Og så begynte jeg å, sånn halvveis. Han fikk noen heftig blåkul. Og så begynte jeg å brøle litt. Ja. Men jeg trodde ikke at det var så ille som det var, men jeg kjente bare noe dritt nær nå, og det er jævlig hardt å ta ut tegningen min i der. Du kommer til å fucking skutte skjermen i to eller noe sånt. Det er jo sånn jævla misjon da. Genji. Trenger du healing, Ruben? Men hvis ikke vi skal gjøre noe mer spesielt i dag, så vet jeg ikke hvordan man avslutter en vlogg. Bare si takk for vloggen, vloggen. Ja, vi må finne det ut fra legend og sånn. Ja, skal vi se noe. Der skal du klippe ut da. Nei. Du skal ikke ha med det her. Ok. This is how you end a vlog. Jeg finner så godt, jeg vet ikke faen min. Men jeg har sett det som pakkes dags i inn. Året til 10 minutter, så det er indoors. Instagram, Snapchat. Ok. Dagen bare 100% blir bedre. Nettslett. Og sist men ikke minst. Når jeg ferdig videoen, så ble jeg kysst i kamera. Ja, det er det fint. Der! Der har du flyttet den. Ok, jeg har egentlig ikke noe mer å si. Det kommer sikkert vlogger minst en gang i uka, skal jeg prøve på. Forhåpentligvis kanskje litt mer. Men ikke for masse heller, fordi daily vlogging gidder vi ikke. Men i hvert fall, skal vi prøve å ha det regelmessig. Så kan det hende at det er litt lang periode her og der det ikke vlogger. Men det er fordi vi skal fokusere på gaming, ikke sant? Så det kommer til å komme regelmessig. Så ta for at dere så på, trykk opp ned, og gi meg en mindre mening i dag om du kan gjøre det allerede. Så snakkes vi i neste video eller stream, eller vlogg, fordi det er en ting nå. For the sake of finding truth, was following rules, counting all of my good deeds. Oh, living in fear, hell at my feet, heaven is out of reach. And there's a fire that I won't slay, there's a fire by the fire brigade.